Hola amigos! Ja, her kommer litt seine værblogg ifra Merida. Hadde jeg sendt den litt tidligere, så hadde det vært tåke. Og det hadde jeg ikke lyst til å vise. Nei, det blå himmel vi vil ha. Nå vi I bydelen Abadias. Det ikke så veldig langt hjemmen ifra. Det nydelig. Det jeg tror det 26 grader der nå. Jeg ikke helt sikker på det, for det ikke noe offisielt termometer her, men jeg tror det det der. Det halvannen time til Formel 1-sendingen begynner. Så jeg får bare begynne å sende denne bloggen til internett, for det tar jo av og til veldig lang tid. Men snakkes om det blir noe kaffeblogg I morgen. Det får vi se på. Jeg håper og tror det, men det føles ikke bra helt akkurat nå.